Vi står samlet her på Klaseren, og vi skal stjæle ting. Vi skal finne ut hvem som er best av stjæle. Vi har 15 minutter på oss. Vi er på Klaseren. Dere er 40 år, begge to. Martin er vekter. Er du vekter? Jeg er vekter. Form for vekter. Jeg er i utdanning. Har du sertifikat? Ikke enda. Jeg er på vei. Ja. Hvis Martin ser oss stjele noe, eller ser en gjenstand på oss, så kan han sjekke den, eller så må han oppføre seg som en vanlig vekter under opplæring. Vi har delt oss inn i lag. Jeg og Jonas er på lag, Martha og Farley er på lag. Vi har valgt karakterer som vi tror kommer til å hjelpe med å stjele. Som dere kanskje ser, så er jeg i rullestol for å få en one-up på Martin, fordi han sliter med å vite hvordan han forholder seg til folk med handicap. Jeg heter Jonas. Jeg elsker jakt og fiske. Jeg er med i Bodø jakt- og fiskelag. Jeg har tenkt å droppe ganske mye ned i vaderne mine. Jeg har en jakke med innerlomme og ytterlomme her hvor du går. Jeg heter Tommy Tapele. Det er et karakter jeg lager for at det ikke skal være så skremmende når jeg må ta på deg, for å se om det er stjert. Hvordan blir det mindre skremmende at du tar på oss? Fordi du kan si, nei, det går bra, jeg heter det. Det laget som har stjålet ting for høyest verdi, vinner. Da setter vi i gang. Unnskyld meg, har dere noe våpen? Jeg bare tuller. Jeg vet det, på Klass Olsson. Favorittbutikken min, faktisk. Favorittbutikken til sønnen min, altså. Du, de ser jo stilige, da. De, ja. De er veldig fine. Ja, men målet, Henrik, er bare ta dyre ting, hive deg oppi. Men er ikke det konkurransen? Jo, jo. Målet er å spille konkurranse etter reglene som er satt. Unnskyld. Ja? Jobber du her? Ja, jeg jobber her. Jeg ser etter noen country-plater. Det er country-plater her. Ja. Jeg har fått se noen av favorittene mine. Ja. Ultimate country. Ja. Hva farsken er denne kostet? Du, nå putta du noe julegreier. Hvordan? Du sto jo... Jeg sto jo og holdt den her og så på den, for faen! Ja, det er ikke noe vits å hisses opp. Jeg har sekken, først og fremst. Det er hovedteknikken min. Så har jeg satt noe inni den for å holde den litt opp, fordi den er helt tom. Da har jeg også mulighet til å stikke ting inn her, og under der. Og bak her da, har jeg en liten bag her. Og så har jeg en stor jakke med masse lomme i. Tror du at det er du å stjele? Altså, det er fucking... Hvis du skal begynne å skrike allerede nå, så kan du gå ut. Ja, han er jeger. Så unnskyld. Men jeg så at du stjal. Ja, hva da, den her, eller? Tommy taper det. Ja, ta på meg, Tommy. Det skal bli en klem, jeg må tulle av meg. Hva? Har du vært i ulykke? Ja. Vet du hvor mye disse koster? Det står vel på. Det står ingenting på det. Har du dårlig bein og øyne? Ja, det var en sykkelulykke hvor jeg landet på beina og øynene. Ja, hører jo. Å, ja. Jeg liker deg. Det ser bra ut. Ser ut som en million dollar. Ja, takk. Minst. Hei da. Hallo. Går det bra? Den går der. Å, flytta på meg. Er ikke det lureste jeg har gjort å være i rullestol? Jeg klarer jo ikke å bevege meg. Hva du skal bruke det her til? Nei, det vet jeg ikke. Du har ikke jobbet her så lenge. Nei, jeg er ganske ny. Ja. Jeg fikk sparken fra forrige sted. Ja. Trenger du hjelp? Nei, jeg lurer på, har dere GoPro-kamera? Vet du om dere har det? Nå snakker jeg høyere, du sitter langt nede. Har dere GoPro-kamera? Trenger ikke å skrike. GoPro! GoPro? Ja, det er gøy. For unga. Ja, men har dere det? Ja. Hvor da? Det vet jeg ikke. Nei, ikke sant. Den er grei. Unnskyld? Mhm. Jeg ser du driver og tukler med den her. Yes, ja. Da er det stjeling. Det er minus 1000, da. Ja. Jobber du her? Ja, hvor mange ganger skal du spørre om jeg jobber her? Jeg jobber her! Men jeg lurer på noe. Altså, disse fargepatronene. Du har mishandlet kvinnefolka! Herregud, jeg kan ikke. Tommy taper, jeg. Hva er forskjellen på de to? Ja, den ene er bedre enn den andre. Den dyreste er den beste, altså. Den dyreste er den beste. Det vil jeg tro. Det vil jeg tro. Mm. Hei da. Går det bra? Det går veldig bra. Trenger hjelp. Er det ingen som filmer det her? Han driver og tar meg på tissen.
Du føler jo ikke noe nede her, du, uansett. Jo, men jeg føler noe akkurat der hvor du tok på meg. Nei, ikke ta meg på ræva. Jeg går der bra. Se på det. Se på det. Jeg har bare snublet, men her kjenner jeg noe. Hva er det du kjenner på? Ja, det er bøffing. Det er bøffing og kjæring. Tommy taper det. Jeg skal være helt ærlig. Det verste jeg vet er folk i rullestol. Har du testet den her? Nei, jeg har ikke testet den der. Jeg tror jeg må gå ut. Jeg har faktisk testet den. Den er ganske bra. Har den bra? Ja, den er god. Jeg bare lurer på, for jeg er interessert i fiskeskjær. Ja. Og jakt og sånn. Ja. Hvordan er det med lommekapasiteten på disse her? Er de gode? Jeg vil helst at du ikke klør, så er vi. Kjær. Ja. Jeg drar med, Tommy. Jeg er komfortabel av den befølingen her, så jeg tenker jeg bare går en liten tur. Politi! Sorry. Politi! Jeg ramlet. Det her er ikke normalt. Nei, jeg ramlet. Merket at han begynte å bli litt for klåfingret, så da måtte jeg komme meg ut. Det er jævla gode lommer, altså. Altså, her kan du putte slukene dine og... Ta dem med på kuken! Det er stjerning! Hva faen tar du med på kuken for inn i helvete? Jeg beklager. Sånn, du kan plukke opp den selv. Plukke opp den selv, sier jeg. Hvis ikke, så må du bli med på kontoret. Ja, men for helvete, da! Der, ta meg på kuken hele tiden, jo! Nei, Jonas. Ja, og så gir du meg. Jeg ser jo at jeg... Ja, men gi deg i helvete, så tar du meg på kuken hele tiden, jo! Alt, da! Slutt å skrike. Du spytter veldig mye når du skriker. Det setter jeg ikke pris på. Det er ekkelt. Det er ingen som synes det er gøy. Sånn. Det er sånn. Hvis du bare står, jeg skal bare stille deg spørsmål. Du! Nå tok jeg litt hardt i. Det merket jeg også. Og det er ikke meningen. Tommy taper deg. Men Tommy skal ikke ta hardt på deg. Du kan ikke drive og ta på meg. Ja, det var ikke noe hyggelig handlingsopplevelse. Sånn at, faen, jeg går altså! Ja. Han må gå. Stjerling. For faen, jeg skal kjøpe den her til datteren min. For faen, inn i helvete! Stjerling, få det opp. Faen, den dummeste jeg har vært med på. Jævla rasist, altså. Tommy taper deg. Er han i rullestol ferdig? Hva? Du! Stjerling! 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 Der er det stjerling. Hjelp! Hva er det her for noe, da? Det er jo masse ting. Stjerling, jeg ser. Jeg skal sjekke noe! Hjelp meg! Jeg skal sjekke noe! Det er da, for faen ikke stjerling! Stjerling! Martha, da burde du vurdere å komme deg ut. Nå er det bare du og Tommy. Ja, men jeg har nok... Tommy taper deg. Ja, Martha, nå må vi komme deg ut herfra. Jo, men jeg... Ok, vent. Løp! Ok, Tommy! Stjerling! Stjerling! Back up! Back up! Tommy taper deg! Tommy taper deg! Tommy taper deg! Ta på! Ta på! Tommy tok deg. Og så kommer du nå, Martha. Tommy tok på deg. Hun glemte sekken. Her har du masse stasj. Tommy taper deg. Hvis ikke jeg kommer inn på politiskolen nå, så vet ikke jeg. Er du spent på hva vi har? Nei, ikke så veldig spent. Jeg vet akkurat hva dere har. Den er veldig fornøyd med. Den kostet over 1000 kroner. Og så er det noe printerblekk som jeg puttet på innerlomma. Jeg burde variert mer hvor jeg puttet ting, tror jeg. Er det alt du hadde? Det var alt jeg fikk til slutt. Hæ? Er det kønt? Fire ganger. Hva? Vi er på lag? Det der er helt... Ja, jeg hadde jo drit min i buksa, da! Vi har gått 10 000 i minus eller sånt, da, på grunn av. Det hele den sekken er full. Og penger, det her. Ja. Maka. Hæ? Har du... Det er hvor mange er det du tok? Og så... Fy fader, Henrik. Holy crap. Hva i alle dager? Der, du ser svettestripene på bokseren min. Yes, kult. Jeg var ikke så veldig god. Jeg ble bøstet skikkelig hardt på vei ut. Ja. Og så har jeg liksom... Jeg har stått på. Men jeg har bare fått tak i fotfullt opp i en. Men det var godt tenkt. En liten oppi her. Ja, det var ganske svær igjen, faktisk. Var det alt? Ja. Ja. Henrik, kan du gå? Påsene bak her. Ja, det er kjekka jeg faktisk to ganger. Men de la jeg oppi. Ja, de to der la Martha oppi. Ja, takk. Er du klar? To sånne. Ja, jeg har gått ut av telling. Men du sentrerte deg alltid på ett område. Ja, jeg satt i rullestol. Og der er matpakken min. jeg er jævlig glad i deg. Jeg er jævlig glad i deg også. Oi. Ja, det er bra. Da har vi, starter vi med Martha og Henrik Farli. Dere stjal for den gode summen av 10.882. Mm. Alt for mye.
så er det Jonas og Hildre. Dere stjal for 11.478. Eller jeg mener Hildre. De jeg stjal kostet 699. Helt like store ved siden av kostet 1200. Nei! Martha, Farley, dere fikk minus 5.000. Jonas, Hildre, dere fikk minus 6.000. Så vinnerne er... Martha og Farley! Jeg elsker å vinne. Jeg hater å se på trynet til Martha når hun vinner konkurranse. Hun blir så forbannet glad. Martha og Jonas har akkurat kranglet, fordi Martha holdt på å velte Jonas på rullestolen. Vi har ikke kranglet. Du kaller ikke noen til krangling. Nei, men det er ikke krangling. Mange andre kaller det du gjør for krangling. Nei, men det er ikke krangling når jeg har rett. Det er kjempehyggelig å være med dere på innspilling. Tusen takk for meg. Tommy, out. Skriv i kommentarfeltet hva dere har stjålet, og hvor mye det er verdt. Og hvis det er noen som har lyst til å finne på noe en dag, så har jeg akkurat kjøpt sånn babybasseng, holdt jeg på å si.